Sånn at det kan fortelle hvem som var med. Jeg vil legge kjører videre utover Skuløya og skal da til Fremsøya og hoppe over til Fjørtofta, som er neste øy. Da tar vi en liten runde da. Ja, det er Longva barnehage har samlet seg for å helse på. Jeg håper det er barnehagetanter som står oppe på taket. Sånn helse, miljø og sikkerhet tenker jeg på. Det er nok sikkert bestyreren. Med helsa til Longva barnehage. Fin barnehage da, med flott utsikt og skikkelig terrasse og turterreng rett bak. Men de kan jo gå inn på TV2.no og så fortelle litt mer om Longva barnehage. Og ikke minst tante som stod på taket. Kursen går videre da mot Fjørtofta, som er den neste øya, før vi skal krysse over mot Midøy og en liten fjelltopp der som heter Blø. Og der står det noen folk på fjelltoppen. Fjørtofta, det høres jo ut som, må jo være der Jan Åge Fjørtoft er fra. Rekner med det. En annen kjendis fra Fjørtofta er visesonger og barnetime onkel Ingebrigt Davik, som sång hit et steg og dit et steg og rusler deg fram på skoleveg. Og sång om krabbekrølle og rekefrøkene. Og ikke Dodraugen, det var nemlig Kirkvåg Lystad Mjøen sin parodi på Ingebrigt Davik. Det var en måse som prøvde å komme på TV. Ikke min så happy med. Her kommer da den vakre øya Fjørtofta. Nydelig øy da, den var ikke veldig stor, men utrolig vakker. Og her kommer altså den Jan Åge Fjørtoft for å regne meg med. Og det går han vel inn og forteller litt mer om på TV2.no. Og Ingebrigt Davik, og bak Fjørtofta så ser en da videre utover i havgapet blant disse nordøyene. Og du ser Harøy, og du ser helt ut til Ona fyr langt oppe her.
Ja, dette var altså da Fjørtofta. Og da går turen over til Midøya, og når vi flyr nedover her mot Midøya, så kan vi da inn mot høyre side, når vi flyr mot Midøya, i høyre billedkant etter hvert. Klokka ett så ser vi innover mot Brattvåg, og det er jo en svært viktig bygd her på Sunnmøre. Der bygger de skip, der ligger både Vard og Rolls-Royce dekk Maritime, og de lager verdens største produsent av vinsjer inne i Brattvåg. Rolls-Royce og Vard ligger der og bygger masse båter, og vi er på vei mot Midøya, og midt oppå Midøya så ligger det den kjente fjelltoppen Blø. Dette er Midøya. Og vi har fått melding fra en som heter Monika at det skal være folk oppe på utsiktstoppen Blø. Det er jo et utrolig fint fjell. Du ser sørover mot Brattvåg, og du ser nordover mot Averøya. Og du ser da på de vakre nordøyene som er akkurat bak oss. Så de har nok en fin dag, de som er oppe på toppen her i dag. Ja, jeg ser ut som det er noen folk der. Jeg ser ut som det blaffer et lite flagg. Her har vi en gjeng ifra, kanskje de har kommet opp på Midsund, eller kanskje de bor på Midøya. De har i alle fall tatt med det norske flagget og har en helt utrolig utsikt innover Romsdalsfjorden og utover havgapet på denne fine dagen. Men de har et flagg også, og ta bilder og legge det ut på Facebook og på TV2.no, og